badekaret til Pelle. Ikke bad i badekaret til Pelle. Hvorfor ikke spør du vel? La meg fortelle. Badekaret en redningsfelle. Hold deg inne badekaret til Pelle. Og bade i det en voldsom risk. Fordi det fullt av livsfarlig fisk. I badekaret det farge og en piraya og en fisk som sier haja. En fisk gir deg store stikkpiller mens en annen setter på.